Hallo og velkommen tilbake til Fallout. Vi sitter her i en av våre nye settlements. Jeg har bygd meg et blått hus. Jeg er så blått som jeg kan gjøre det. Det ser litt barnslig ut, men det er det eneste blå jeg fant. Så jeg har ordnet ca. 1000 settlements. Jeg er litt lei av settlementsbygging, så derfor er jeg veldig glad for at jeg har hva heter det? Sim settlement-moden. Så jeg bare kan plukke ned sånne butikker og sånne her, og det ser ganske... Eller de her er low level da, men det ser ganske kult ut. Og så blir de oppgradert etter hvert, og ja. Det er ganske greit. Så jeg vet ikke, jeg kan... Hvis jeg gjør sånn... Så her er jo Sanctuary, det der. Så det hadde vi jo fra før av. Skal vi se. Den er ny, den er ny, den er ny. Den var ikke ny, men der har jeg faktisk gjort noe. Det har jeg ikke gjort tidligere. Den er ny. Den er ny. Den er ny. Den var vel ikke ny. Den er ny. Den er ny. Og den er ny. Så dere skjønner at jeg har spilt litt Fallout den siste tida. Tingen er også at jeg måtte få tak i nok ressurser for å liksom kunne gjøre folk glad og sånn. Så jeg har spilt en del. Til dels kjedelig å lage så mange settlements etter hverandre. Men jeg følte at jeg måtte gjøre det litt ut for opptak, fordi at det er ikke noe som er interessant å se på. Så vi skal være og snakke med han her, og han står og koser med den ennå, ja. Oi. Åja, ok. De her har et trøbbel, men... Det jeg tenkte vi skulle gjøre i dag, at vi skal fære til castle. Og ta over den. Og jeg håper det ikke tar mer enn en time, for jeg skal streame om en time. Jeg tror det blir nærmeste plassen jeg har vært, så vi får springe derifra. Og så håper jeg har ammo nok. Men det går sikkert fint. Så her er Jamaican Hill. Som er en skikkelig, skikkelig crappy settlement. Det har begynt å komme litt folk her nå. Jeg skjønner virkelig ikke hvorfor de har lyst til å bo her. For det er ikke noe plass for meg hvor jeg kan liksom bare ploppe ned. Jo, jeg kunne ha ploppet ned et hus her, men jeg tok en farm i stedet. Det er ikke noe sånn veldig lur plass å egentlig sette opp farmer, så jeg har bare litt sånn rundt omkring med sånn her ploppet ned litt opplegg. Og den eneste plassen du egentlig kan putte senger, det er her oppe. Og ut på her. Så det er det jeg har gjort. Jeg har plass til 12 stykker, så det er ikke så ille. Men jeg har ikke plass til noe mye annet. Så ja. Vi skal opp der. Hvorfor har jeg så mange sånn... Nordhagen Beach? Hvorfor er den dyrt der, tror jeg? Jeg vet ikke. Men det er den... Jeg tenkte å se den fulle prikken. Men det er den her veien vi skal i alle fall. Tar over frem våpenet, fordi at... Vi vil helt sikkert å trenge det. Dere ser vi har hatt besøk av en hel høy kompiser her. Det var ikke koselig. Så ja. Forhåpentligvis så møter vi ikke så alt for masse på vei til castle. Men... Det er godt mulig at vi møter noe. Oh! Den løva der har jeg ikke lagt merke til tidligere. Eller har jeg for så vidt ikke gått denne veien tidligere. Jeg vil si jeg har vært noenlunde flink til å liksom være sneaky i det spillet her. De siste dagene har jeg drevet å sneke meg rundt og... Ok, nå er jeg nysgjerrig.
University Point. Tør å gå inn hit og se på kartet. Vi skal litt opp, så vi kan gå inn her. Det var noe rødt borti der. Jeg tenkte å si at jeg er flink til å være sneaky, og så kommer han der og bare ødelegger alt for meg. Ok, han er død. Det var en borte der også. Sint. Jeg synes jeg hører et helik... Oh, shit. Det er helikopteret. Greit. Jeg tror vi egentlig ikke... Så litt ut som en settlement her da. Kan vi gå den her? Jeg føler det her er kanskje ikke veien vi skal gå, men... Det fungerte faktisk. Og de driver og rydder vei for oss. Det er jo fint. Oh no, det er masse vatten her. Oh shit, shit. Jeg sitter fast. Jeg er død, jeg er ikke det. Tror dere han glemmer meg etter hvert? Ok, det er en krabbe der bortpå. Oh shit, to sekunder. Oh shit, ok. Det var ikke den beste timingen å liksom pause-spille, var det? Men, det kom noen på døra mi. Ok, jeg tror de har glemt meg. Den dødkloen var litt for nær til at jeg følte meg komfortabel med å drepe den. Spørsmålet er, hvor nikker han? Oh, shit. Hva i alle dager er det så... Ok, vi saver. Og det er dem som holder på. Det er Nick, tror jeg. Det er raiders. Oi! Shit! Dødde du ikke det der? Ok. Sånn da. Nei. Du står i rosa og klarer å skyte på deg. Der vet du. Jeg liker best å drepe folk når de ikke vet at jeg er der. For det er så mye artigere da. Det tenkte jeg å si. Er det krabben som er borte der, eller er det deathclone? Helt.
nå har jeg peiling hvor jeg skal. Ok, så jeg har rumpa til Castle. Så jeg var. Oi, det er det du gjør, hei. Jeg var på rett vei. Oh, shit. Jeg trodde jeg skulle ha snudd. Noob. La oss... Hvorfor sjekker jeg på M? Jeg tror vi tar... et par stimpacks, gjør vi ikke det? Nick? Hvordan går det med... Åh... La oss save, tror jeg. Jeg husker ikke når jeg savet sist. Her borte tror jeg castle. Er begge to død? Den der rørte litt på seg, men... Jeg tror det der er castle. Greit. Hei, hei. Åja, jeg trodde du var en skummel kar. Hei. Everyone's here, General. There it is. Pretty impressive, huh? Ja. His real name is Fort Independence, but the Minutemen always just called it the castle. Now you can see why I wanted to take it back. Ja. Oh, cool. Der ja. What a dump. Hvorfor trenger du en plass der? The radio tower is the most important part. Ah. If it worked, this place could be a really strong outpost. Know what I mean? Sure. Definitely. For 600 years old, it's in pretty good shape. That's right. Yep. They don't make them like they used to. We take this place back, people will know we mean business. Our primary objective is to clear the courtyard. That's where we should see the most opposition. The wall on this side is the most exposed. But if we circle around south, we could also reach the main gate. What are we waiting for? Let's just get in there and shoot those lobsters. No. If we split up, we can flank them from both sides. It'll be like shooting fish in a barrel. Why not let them come to us? We set up a firing line on this side, and you can draw them out. Well, General, what do you think? Oh, dear gods. Pincher attack? Hvem som var her? Jeg husker ikke i farten. Ma'am? Let's hit him from both sides. Cook those crabs from all directions. Det krabba! And you can join whichever side you think needs the extra support. All right, people. You heard the general. Let's move out. Try not to draw their attention until we're in position. Fan! La oss kok krabba. Jeg føler... Ok. Jeg tenker vi fer på motsatt sida der han fer, for han ser ut som han har et ganske sterkt våpen. Så vi holder oss i lag med dem her, Tom. Jeg ser en krabbe der. Jeg ser ikke noen andre krabber her, da. Det er sikkert flere. Clear the courtyard. Ok. Oh. Oh, shit. Ok. Oh shit, jeg skal ut noen andre enn krabben. Oh shit! Kan jeg kaste så langt? Nei, det kan jeg ikke. Ah ja, men kanskje...
ok, bra. Ok. Jeg føler det her går bra. Oh shit, oh, ja, ok. Jeg skal reload da. Det er masse egg her da. For å være på sikre sida. Looks like they've been nesting. We're gonna have to take out these eggs. Or they'll be back before we know. Lurks like to hold up inside old buildings, so the walls are probably full. Sure looks that way. Here's how we're gonna play this. You hold here in the courtyard and take care of any eggs you find. The general and I will clear the walls. Yes, clear the walls. Oh, fun. Wouldn't expect a warm reception. Okay. Destroy. What? Jeg trodde jeg skulle inn i veggen, nei. Men, greit nok. Au! En liten krabbe krabbe etter meg. Der, ja. Jeg vet ikke hvorfor jeg egentlig sprang der, men, jeg er vel litt pysatt. Skulle jeg ha brukt liksom en... Jeg likte ikke helt at bakken restet. Er det flere egg? Det er rødt. Ok. Virkelig? Eggene lever nå. Jeg føler jeg gjør all jobben her. Der ja, ta din siste. Ok, greit. 2 hours later. Oi, ok, det var bare en vanlig en. Jeg forventet at det skulle være en sånn gigantisk en. Men det var... Heldigvis bare... Åh. Vent! Virk! Ramlet jeg nettopp ut før? Ja, det gjorde jeg. Jeg tror nemlig det kom en gigantisk en. Og så ramlet jeg ut før, selvfølgelig. Eller? Dear God. Jeg er litt redd. For den kommer til å komme etter meg etter hvert. Ser om det var et egg igjen her. La oss save. Shit, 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 shit. Ok. Jeg tror den kom etter meg. Oh.
Vi klarte pina meg. Å, herlighet. Ok, la oss ødelegge de siste eggene her. Queen Mirklurk, Mirklurk meat, tenkte jeg å si. Hva du sier? When I saw that thing coming out of the water, I was sure we were all dead. Ja, det trodde jeg også. Jeg ramlet faktisk ut før. Og Nick så hele. Jeg tror han mest har all respekt for meg. Når jeg skvatt, så gjør det at jeg ramlet ut før. The general and I are gonna have a look at the radio to see what shape it's in. The rest of you, clear out any remaining myolurks or eggs you find. Ok. Jeg håper at flere hjelper til, for så langt så synes jeg at jeg har gjort det meste. Kanskje for uten å drepe den der store tingen, men... Det trenger vi ikke å snakke så mye om. Ah ja, ok. Du død. Ok, ikke flam dem hvis de er på meg da. Jeg vet ikke om det var på grunn av han eller den lille babyen som skadet meg, men... Jeg likte ikke, uansett. Jeg har liksom ikke lyst til å bringe. Jeg er ikke heks. Ikke hadde hekset, jeg hadde så veldig lyst til å bringe heller. Her? Ja, der er den, ja, greit. Jeg vil sjekke etter egg først. Der, ja. Der, vi er et bra team. Nick. Du bruker flammevåpnet ditt, og jeg springer unna for livet fordi jeg ikke har lyst til å bli brent av deg. Er ikke det en bra måte å fikse det på, så vet ikke jeg. Jeg synes det... Det høres storflott ut. Det er litt sånn skittent her og sånn, men... Jeg tror vi kan fikse det etter hvert. La oss bare ta på denne her. Vi har en people her. Er det han, Preston, som har flyttet hit, tror jeg? Yes, it could be worse. If that radio transmitter over there had power, remind them what it's all about. We could broadcast to the whole Commonwealth. Okay, Preston. Hey. We've got to run some power to the transmitter. Okay. So nå det morsomme over, og vi skal fortsette som en vanlig settlement. Once I power this up, we'll be ready to broadcast. Great. Supert. Dere hører allerede at jeg er veldig... Jeg kan ikke sende deg til noe settlement for å hente greier. Nei, det kan jeg ikke. Skal vi bare begynne å rydde opp her da, kanskje? Vi ser, vi har faktisk mulighet til å sette opp strøm nå. La oss sette den på denne siden. Selvfølgelig har jeg ikke fjernet akkurat her sånn.
Ja, det går bra. Jeg tror jeg kan bygge forhåpentligvis en ny vegg. Ok, den vil jeg ikke helt stå der den opprinnelig var på grunn av haugen her. Jeg kjenner, jeg klarer ikke helt å bry meg. Virkelig. Sånn var den selvfølgelig skal stå. Sånn. Den trengte 10. Det var da gærlig. Hvor masse de skulle kreve, da? Sånn, da. Det vet du. Yay! Nå skal jeg ta en save. Preston loved that. Valentine loved that. Wow! We really did it! Wow! I've been watching the Minutemen fall to pieces for so long, I just... Now we've got to pay off on what we've started. Bring the whole Commonwealth together and make it last this time. So, you know, back to business. But with Radio Freedom up and running, we can broadcast alerts to you anywhere, anytime. Hurra! Han kan jo mase på meg uansett hvor jeg hen. In the meantime, make sure to offer help to anyone that needs it. Det er det jeg har gjort nå de siste dagene. Hva vi skal gjøre med alle de døde krabbene? Skal vi bare la dem ligge her? De kanskje forsvinner etter hvert. Hvem vet? Så jeg må også fikse sånn at de har det litt bedre her. De kanskje trenger mat, drikke og defense og sånn. Men det orker jeg ikke å begynne med nå. Herlig talt, det kan jeg gjøre ute på opptak. Jeg tror jeg også må levele opp 2 ganger. Jeg har levelet opp et par ganger. Jeg har tatt den blant annet, og jeg tok litt på den. Jeg tror jeg skal ta expert, fordi at, ærlig talt, det, ja. Den der har sikkert vært greit å ha, fordi at inventoret mitt er alltid fullt. Hit fire accuracy improved when firing any gun. Det kunne sikkert vært greit å ha. Men jeg har vært flinkere til å sikte og sånn nå. Jeg føler jeg får ta den. Ærlig talt. Jeg tror jeg trenger det. Så jeg får prøve å rydde opp litt mer her. Jeg tror dette kan bli faktisk en av de kulere settlementene jeg har. Fordi at den er såpass annerledes alt annet. Så det kan være artig. Så får jeg bare sette opp litt sånn at vi er beskyttet og alt sånn. Det var litt dumt jeg fjernet den veggen. det er ingen som lar merke til det. Hva dere sier. Så dere bare takk for at dere så på. Og så snakkes vi i neste episode. Ha det bra!